så kan du fortelle oss hva vi skal gjøre. Vi har tatt en flaske, vi har hatt oppi litt varmvatten. Hva skal vi ha I tillegg til varmvatnet? Eddik. Eddik, ja. Eddik, da gjør vi det. Nå skal jeg fylle ned på litt eddik. Sånn, da har jeg fylt ned på litt eddik. Ja. Og så, hva skal vi ha inni den her? Papiret, kjøkkenpapiret. Hva skal vi ha inni der, Benjamin? Mel, ja. Også kjent som bakepulver. Litt mer. Sånn, det nok, tror jeg. Da tar du på toppen igjen på melet. Ja. Omtrent sånn mye. Sånn. Og da lager vi en liten pose til det melet her. Det gjør vi på dette viset her. At vi ruller det opp. Oi, nå ble det mye. Poenget med denne posen her at vi skal prøve å få bakepulveren nedi flaska. Oi, her ble det ikke veldig kan jeg. Nedi bakepulveren nedi flaska, uten at det kommer bakepulveren nedi vattnet. For det skal vi ha på plass først når vi har... Benjamin, oh ja, har du tid til å vise oss? Da har vi laget en pose der bakepulveret er nedi. Sånn, så tar vi den nedi her. Og så er det veldig viktig at vi ikke slipper den nedi baken, men nedi vattnet med en gang. Det ble litt for tjukt, men det går. Det går sånn akkurat. Der holder jeg igjen den, ser du det? Så kan du få lov til å komme av, Tobias. Eller du kan forresten bare sitte der. Skal du være med, Benjamin? Ja. Må du drikke litt, du da. Og så skal jeg gå og sette fast den I korka, som vi har spikret fast I utskytingsrampa våre. Kom, så gjør vi det, Benjamin. Spikere fast, ikke bare hamre fast, spikere. Korka våre. Da det viktig at bakepulveret ikke kommer I kontakt med vattnet. Og så tvinger vi flaska på korka. Cirka 8 millimeter innpå. Nå har vi flyttet oss litt. Så må du gå til en Tobias. Og så... Det jeg som heter Tobias. Så har vi opp flaska, og så rister vi litt på den. Nei, nå må du gå vekk. Da spørs det om det skjer en kjemisk reaksjon inni der. Så skal jeg riste litt ekstra på den her, men jeg har kjent at flaska har vært hard med en gang. Skal vi se her nå. Hei! Jeg tror. Ja, la den ligge, Benjamin, så går dere på skattejakt og finner begge to han. Der for flaska, vet du. Finner dere flaska? Filmen, Benjamin. Der var han. Nedi her. Nedi der.